På isen går det å være myre her. Jeg har bløset på isen. Jævla tynn her i kanten. Kommer vi oss ut på der, så hjelper det. Nei, skeptisk. Skeptisk. Det knaker jo. Det knaker alltid litt i ferskvannsisen. Skal Lars prøve seg? Se på deg. Fredrik der. Se om han kommer lenger enn meg. Prøv å komme litt lenger ut da. Nei, det holder det, vet du. Han er enda tjukkere ut på deg. Der er han sjukt nok. Du kommer fram og da... Kommer fram, men så er jo den huka her. Ja, ferdig bygget. Fått fyrt opp i bålen og har med litt av bålen og fått opp rigget oss til da. Fått opp noen tydelige stubber og utsikt ned til elva her. Da ser vi bare rett ut på isen. Det blir... Knall. Det er suverent. Ja, Magnus er nødvendig å hente henne, og vi er finner nå. Ja, da. Kommer han med noen stubber, da. Det blir jævla sykt. Skje. Men du vet, ta fast jakka med deg, Lars. Det blir litt rett i kvellinga, det er bare å sanke inn før mørket kommer. Da må det mørket komme. Ja. I'm
Ja, på. Vent litt, skal jeg zoome litt her. Nei, går ikke. Kom igjen. Kjører vi på. Gasspunkt. CV 270. 220 gram. Åh, den på! Helvete! Det ble fred på kamera.